hva vi får og hva vi har på kroken her, det vet jeg ikke. Men jeg fikk på meg en eller annen susp som gjør at jeg ikke skal få stanga i rektum, eller jeg vet ikke. Da er det meldt på litt sånn halvdårlig spansk-engelsk, Big Rocka. Det er jo et godt tegn. Oi, nå drar det ut. Å fy faen! Hæ? Går det an at den er så sterk? Se. Nå har den virkelig våknet til liv. Får du med... Nå kjenner jeg at jeg fort er svak i øvre mage. At jeg ikke har jobbet nok der gjennom høsten og sommeren. For der ble jeg fort sliten nå. Jeg trenger den treningen her, faktisk. Nå fikk jeg en... Virket som at den... vi har fått en rokke her nå, som vi har jobbet med ganske lenge. Og det har vært en tung dag. Jeg håpet at vi skulle bli ferdig tidligere på jobb. Men... Rokka, den har vi hørt her nå, at den er veldig giftig, spesielt halen. Den er giftig, halen der. Den skal jo vise... Oi! Som du ser så... Begynner... Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si nå. Jeg vil bare slippe den ut igjen egentlig, og komme inn på land. Jeg ble litt nervøs egentlig. Jeg har slått av, men... Faen! Nå trodde jeg Rokka kom ombord her, men... Ja, jeg... Sliten. Det har vært en tøff treningsøkt, så nå... Skal vi gå til å slappe av litt, for det her var tungt.